Programmet er sponset av Stovner Begravelsesbyrå, en verdig gravferd for alle, og Odd Stensvold Anlegg, maskinentreprenør. Hei og hjertelig velkommen til Evangeliesenter TV, til et nytt program med forbønnstimen. Jeg har, slik jeg pleier, gjester i studio denne fredagen også. Roger Skau, hjertelig velkommen. Takk for det. Pastor i Salemkirken Lørenskog. Ja. Rolf Pettersson, hjertelig velkommen. Du har vært med meg før, det har ikke du, Roger, men du har vært med meg og skal vitne om Jesus. Rolf er både forstander eller pastor på Evangeliekirken Varna, et av de nest største sentre vi har, med en fin menighet også. Er en eiendomskoordinator for oss og tar seg av bygninger og bygningsmasse og litt forskjellig. Men vi skal ha en fin stund sammen med bønnestund sammen som vi pleier, litt sang og musikk, og så har vi noen temaer i hjertet vårt som vi skal dele med deg fra Guds ord. Og så tror vi at Gud skal røre ved mange mennesker også denne fredagen. Og takk for alle tilbakemeldinger som kommer. Det er på disse sendingene, så går det nummer over skjermen, du kan ringe inn. Det er mennesker som kan ta din telefon, og det er sms-tjeneste, det er mail, og så kommer det inn brev til meg som jeg sitter med her i dag, flere brev som har kommet denne uka. Så takk for fine tilbakemeldinger, takk for bønnesvar, takk for oppmuntringer, og det er mange som er med og ber i disse sendingene, og det gjør at vi får et stort bønnemøte også denne dagen. Det er noen få vers til å begynne med som jeg har kjent jeg hadde lyst til å lese, og litt ut ifra de bønnebehov som har kommet inn, og det står i Romerne 10 fra vers 9. For dersom du med din munn bekjenner at Jesus er Herre, og i ditt hjerte tror at Gud oppreiste ham fra de døde, da skal du bli frelst. Med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. For skriften sier, hver den som tror på ham, skal ikke bli til skamme. Det er sånn at jeg ser på mange bønneevner at det er mange som sliter, og jeg snakker jo med en del av dere i løpet av uka, som ringer inn og som sier at jeg sliter med frelsesvisshet. Jeg vet ikke om det holder dette når jeg går i møte med døden. Og det skal vi ha litt som tema i dag, og vi skal snakke med både Rolf og med Roger om det. Men først så har jeg utfordret deg, Rolf, til å fortelle litt om ditt møte med Jesus, for du hadde en sterk omvendelseshistorie, og det begynte jo her med at den som med sitt hjerte tror og med sin munn bekjenner. Så da må du fortelle oss gjerne litt om hvordan du hadde et møte med Jesus. Ja. Ja, det var i 1986. Så dette var en søndag. Så sier til kona, nå tar vi oss en sånn søndagstur da, kjøretur. Og vi dro en 7-8 mil ut forbi der vi bodde da. Så kom vi ned til et sted da, og der sto vi litt, og så skulle vi kjøre hjemover igjen. Og så så jeg en plakat av to evangelister da, som mintes fra barndommen. Og de hadde en sånn vekkelsekonferanse da, i en statskirke da. Og så sier til kona, de kjenner jeg, så vet hvem det er. Og jeg skal bare opp på trappa litt der, på kirketrappa. Og bare, så så jeg dem to stå der inne. Og da husker de sang den sangen, i de sene aftenstunder står han speidende mot jord. Og så sier jeg til kona, vi går inn en liten tur. Bare for å høre liksom sang og musikk. Ja, for det var litt rart, for du levde jo, hadde jo ikke noe med Gud å gjøre. Nei, nei, det var liksom sånn avføye. Jeg kunne ikke forstå at Gud og alle de stakkerne i Afrika, hvorfor de lidde så vondt og alt dette her. Ja. Og så gikk vi inn da, og da husker jeg den ene skulle preke da, og så nevnte han, i går så avsluttet vi møtene jo, sa han, og begynte å pakke. Og så ble jeg vekket i natt, sa han, at vi skulle fortsette. Og da ble det gyngel til grafen da, vet du, for å få folket tilbake. Og så sier han det, her skal skje noe stort i kveld, men jeg vet ikke hva det er, så. Og han prekte, og innbydelsen kom, så sier til kona, nå må vi ta og stikke av.
Og han som satt på siden av meg, jeg begynte å skjelve, vet du. Det var så kaldt av Gud. Og han flyttet på seg, så han trodde jeg ikke var helt bra. Og så kom han ene nedover da, gangen, og så gikk imot oss, og så sa han det gjelder det, og sånn. Så da kjente jeg at det var ikke noe mer. Da var det bare til kapitulere. Og da lå vi i bønneringen, og de ba igjennom, og fikk møte Gud. Men da gikk dere fram, både du og kona? Jeg og kona ble frelst da, og da husker jeg han, ene evangelisten der, sa det at, for kona var fra Polen, så sa han, jeg har vært i den byen, sa han. Og der har vi hatt møter. Jeg tror jeg ba med din mor til frelse, sa han. Og det var mange år før jeg traff kona. Så det var litt spesielt. Ja, det må man si. Ja. Så den dagen og den formiddagen, eller hva det var, så gjorde du en beslutning at ja. Du ville tro? Da fikk jeg oppleve hele himmelen over livet, altså. Jeg røkte, vet du, og jeg har prøvd å rulle en røyk når jeg kom ut i byen. Ja, det har gått 33 år. Jeg har ikke fått fyr på den enda. Så jeg fikk en så god oppfølging, og det var et misjonærpar hjemme akkurat da, fra Argentina, som hadde misjon der, og en herlig menighetsleder, og ble tatt hånd om dagen etterpå. Og jeg kan jo si det var jo Arne Egil som hadde de vekkelsemøtene, så de hadde sendt beskjed med en gang at vi var blitt frelst. Flott å høre, Rolf, og takk for at du er her og forteller. Og om Rolf ikke fikk fyr på røyken, så kan jeg i hvert fall fortelle at han har fått fyr på noe annet. For jeg kommer på kontoret og setter meg inne hos Rolf for å be litt sammen, og det har vi gjort allerede i dag, ganske tidlig på morgenen, så er det fyr og flamme inne på det kontoret. Vi skal høre mer om ditt liv med Gud og en helbredelseshistorie, og vi skal ha deg med og be, men vi må få deg med, Roger. Hjertelig velkommen, glad for å ha deg her. Takk for det. Mangeårig pastor i forskjellige menigheter, reist med evangeliet i mange år, sitter i styret for evangeliesenteret, nå pastor i Salemkirken Lørenskog. Rolf forteller om en frelseshistorie. Nå har det holdt i 33 år. Jeg opplever at det er mange som sliter, Roger, med å ha en frelsesvisshet og kjenne at jeg går kanskje døden i møte. Holder dette for meg? Hva skal vi si til dem? Ja, det er det å si til andre noe som betyr noe, det kan være en skikkelig utfordring. Men heldigvis har vi en hjelper, og det kalles for den hellige ånd, eller den gode ånd, det er Guds ånd. Og den er overalt, for Gud er allesteds nærværende. Men det er det å få mennesket å få den tryggheten som Rolf nevnte, da, at han plutselig opplevde at himmelen var åpen over ham. Det å få møte den himmelske Jesus, da. Han er jo historisk sann, men han sto jo opp igjen. Han døde ikke bare, han sto opp igjen. Og det er den relasjonen til Jesus som da Rolf oppdaget at han var en virkelighet. Så gjør man forskjellige opplevelser rundt det, og noen får ikke den tryggheten med en gang. Noen får det over tid. Noen får det sånn pang. Så til og med han fikk problemer med å tenne røyken. Altså det slo liksom rett inn i hans hverdagsliv, da. Så han fikk hjelp til å slutte med røyk. Det var ikke dumt. Bra greie det. Men det viktigste som skjedde var jo at han virkelig fikk føttene planta på fjell, som det sies. Altså, det er vel en som synger om det også, «Min føtter på fjell», han heter Eidsvåg, eller heter Eidsvåg. Og det er jo en fantastisk sang forresten, men det er det stemme med Bibelen da. At Paulus sier det at Kristus, han er grunnvollen for det som skjer i livet vårt. For Gud gjorde det sånn at Jesus tok straffen for våre feil, og det sliter jo mennesker med, ikke sant? Vi gjør noe bra, så gjør vi noe som ikke er så bra. Og så får vi skyldfølelse og dårlig, ja, blir fordømmer oss selv. Og, ja, og det er sant, vi gjør noen dumme ting, og det ansvaret må vi ta innover oss. Men løsningen i å få tilgi seg selv og andre, er å se at Gud i Kristus Jesus har gjort en forsoning da,
og sier til oss at jeg tar bort det som fordømmer deg. Og så i Kristus så er det ingen fordømmelse. Men å oppdage det da, det er det vi skal prøve å formidle da, til folk som sliter også. Jeg har trodd hele livet, men allikevel så er det ikke alt som har ordnet seg. Som du sier, ikke sant? Du røyken, du fikk ikke lyst til mer. Andre har igjen slitt med røyken etterpå, men de har tatt ved troen. Og de er frelst, og de er rettferdige like mye som Rolf og meg. Jeg vokste opp i kristen sammenheng og har fått det liksom nesten på en måte i barnemelka. Men allikevel måtte jeg også ta en stilling til det med Jesus da, når jeg ble større. Men ja, nå prater jeg vel litt mye, du. Det er fint du skal få lov til å prate, derfor vi har deg med, Roger, fordi jobben din er å både trøste mennesker og forkynne evangeliet. Når jeg da snakker med mennesker som har levd med Jesus, trodd på Gud, et langt liv, og så sier de til meg likevel at jo, men jeg har sånn angst. Jeg har sånn uro, og så har jeg sykdom, og så er man frelst og trodd på Gud, men så blir man syk, og så kommer alderdommen, og så sitter man der, og så er det så mange ting som kjører på. Men det er trygt for det da? Ja, det er jo klart at vi lever jo i denne verden, og det har med seg forskjellige ting, og etter at synden kom inn da, og det er vi mennesker som åpnet for det, Adam og Eva. De åpnet for at den onde, djevelen, fikk lov til å lure dem. Og han har lurt mange opp igjennom tiden og holder på fortsatt. Og den siden av den, hva skal jeg si, usynlige virkeligheten, da, den onde kraften, den onde, hvorfor skjer det så mye vondt? Og man må ha en forklaring på det også. Og det har Bibelen. Den sier at Gud er til. Og den sier at Gud tok et oppgjør med den onde, allerede i Edens hage, så kledde han menneskene, står det. Så det var et uskyldig dyr som måtte lide, og så kledde han dem, for de måtte, ja, oppdaget at de var nakne. Det er jo ikke noe gærent med kroppen, men det var bare at de oppdaget at de ikke lenger, de var redd Gud. Det hadde jo ikke vært før. Det er det mange mennesker er redd Gud, og da når sykdom, nød, smerte, ja, hvorfor er det så mye vondt i verden? Og hvorfor får jeg møte det vonde, selv om jeg tror på Jesus? Det er nok et sånn evig spørsmål, i hvert fall helt til vi er hjemme hos Herren. Nå vet ikke jeg om det trøster noen å høre det at ja, kristne lider, kristne blir satt i fengsel, kristne blir syke, kristne opplever angst. Det er noe vi mennesker møter. Selv om du tror på Jesus, så er det noe du kan møte. Men frelsen, at du er Guds barn, det holder. Ja. For ved troen på Jesus Kristus, så er du kommet inn i en fast stilling, som Bibelen kaller for rett, ferdig, gjort. Ja, det må du si litt mer. I Guds øyne. Det må du si litt mer om. For jeg tror dette er trøstefullt. Jeg tror vi trenger å høre det her. Fordi Jesus ble av ånden ledet ut i ørkenen, står det, for å fristes. Ja. Og han var ledet av ånden. Men han synda ikke. Det var ikke noe synd å bli fristet. Nei. Det er ikke noe synd å bli syk. Det er ikke noe synd å oppleve prøvelser. Men det er vel det som skjer da. At det fester seg ved oss noen tanker og noen tunge ting når vi går igjennom noe. Og så får vi fordømmelse, og så føler vi oss borte, og så har Gud forlatt oss. Ja, det der med fristelse har to sider. Det ene er det negative, at du fristes til å gjøre noe dumt, feil, synd. Og det merker vi alle sammen. Selv kristne gjør det. Og det er ikke synd at du blir fristet, men det er når den på en måte begynner å motivere oss, og vi begynner å handle etter det. Det er da vi går over den grensa som vi kan si at det der var dumt, det var synd. Og vi sitter igjen med liksom dårlig samvittighet. Så er det jo noen som vil si da at ja, vi må ikke ha noen sånne regler, og Gud er liksom at han har en lov, og vi klarer jo ikke å følge loven, og det er helt riktig. Men det er det Jesus gjorde, han oppfylte loven. Men da kan vi finne trøst i at Jesus tok straffen for det når vi eventuelt er fristet og falt. Da behøver vi ikke bli liggende der og være fordømt. Da reiser vi oss opp igjen. Bekjenner det. Jesus, du ser dette her, det fikser jeg ikke. Det var synd. Det var dumt. Men frelsen holder. For jeg er rett. Jeg står rett i forhold til Gud. Og han har gjort det. Og derfor så kan jeg bli heit. Bli varm. Bli trøstet.
Ja. Å kjenne at jeg har Guds rettferdighet. Jeg er like hellig som Jesus Kristus. Og det er litt sånn rar tanke å tenke at jeg er så veldig hellig. Mm. Det betyr ikke da at jeg er liksom fjern fra å være sammen med folk som synder. Eller, for det var derfor Jesus kom. For å hjelpe folk når de sleit. Jeg tror jo det er trøstefullt, Roger, å høre på en pastor som har levd, og nå også deg, Rolf, som har levd med Gud et langt liv, og som møter mennesker hver eneste uke, og si at det er faktisk ganske normalt å kjenne på den angsten og på den uroen, og kjenne på fristelser og prøvelser. Så det er ikke noe du bare plutselig er kvitt. Det er ikke noe spesielt for Olga eller Per eller Johan eller den som sitter og ser. Ja, og så har du dette vitnesbyrdet til Rolf her, ikke sant? Og jeg også kan vitne om hvordan jeg ble en kristen. Det var en kamerat av meg som ikke gikk på møter, som plutselig kom og var sånn halleluja. Og jeg syntes jo det var bare pyton å være på møter. Jeg sovna på masse møter, jeg. Men så, når han ble en kristen, da, så tenkte jeg, det var rart. For jeg skulle kunne dette her. Og da skjønte jeg at jeg måtte også selv si, Jesus, er du en virkelighet? Og så gjorde jeg det. Og sa det at det er greit. Hvis du virkelig er det som det står inne i Bibelen her, at du lever nå, og du har tatt straffen for mine dumme ting, og Gud er glad i meg, så må du vise det. Og den kvelden så opplevde jeg en sånn overbevisende tilstedeværelse av Guds godhet og kjærlighet. Så siden den dagen har jeg ikke tvilt på Jesus. Men det er en ting jeg har tvilt på innimellom, det er hva kan han bruke meg? Er jeg god nok? Og det har nok en merket opp igjennom hele livet som kristen, både som forkynner og alt. Og til tider så går det veldig bra, og man er trygg og har det godt. Og så kommer tider med litt angst, eller med mismot, eller plutselig med sykdom. Men så er det noen da som får oppleve helbredelse. Og det er jo fint. Og andre ganger så opplever du ikke helbredelse, enda du har blitt bedt for, og du tror løftene, for det står ved hans sår. Har vi fått legedom? Hvorfor står det da, liksom? Jo, det er for at Gud er for helse. Så da behøver du ikke være redd for å gå til doktoren. Du bør gjøre det hvis du er lurer på om du er syk. Og ikke bare tenke, jeg tror på Gud, så det går nok bra. Ikke lev med den angsten eller redselen for sykdommen. Gå til leger. Vi takker Gud for leger, for sykepleiere, for medisiner. Men så er det løftet også om at Gud kan helbrede sånn suverent. Og det er veldig bra. Og ja, det var kanskje også et langt svar på et spørsmål. Det er det ikke. Det er veldig fint, Roger. Jeg sitter og bare nyter å høre det, for jeg tror det er trøstefullt. Det er trøstefullt for oss som sitter i studio her. Det er trøstefullt for den som ser. Mm. Vi skal ha litt musikk, og så skal vi komme tilbake, så skal du få høre et sterkt vitnesbyrd fra Rolf om helbredelse, og så skal vi ha en liten bønnestund her direkte med dere som ser på. For det opplever jeg som fint. Vi har et stort bønnemøte, men det er fint det vi gjør nå. Vi legger grunnen ved Guds ord, og vi legger grunnen ved å peke på Jesus Kristus. Vi kan jo ikke bringe Guds rike nær det står at han vil at vi skal bringe Guds rike. Vi kan ikke bringe Guds rike, derfor må vi be han. Så han ber oss gjøre det, og så ber han oss be han om å gjøre det. Og det skal vi gjøre etter musikken. Jeg heter Peter. Jeg nikket og sa hei.
Rolf, jeg sa at vi skulle få høre et vitnesbyrd om helbredelse. Jeg har hørt det før. Det er mange som ikke har hørt det. Det oppmuntrer, og det er jo noe med det å oppmuntre hverandre i troen, som vi har snakket om litt før i sendingen. For du fikk kreft, du? Ja, jeg fikk kreft. 17 år siden vel, sånn rundt der. Så ble jeg veldig syk da. Og dro på legevakta, eller ble kjørt til legevakta, og veldig vondt i siden, vet du. Så sier han, legen på legevakten, nei, ta noe Ibex, så går det over. Ble jo ikke inn og søkt engang. Og dro opp igjen da. Og om natta så ble jeg mer og mer dårlig da. Og lå jo halvveis på gulvet og senga, vet du. Og så om morgenen så klarte jeg ikke mer, og da ble jeg kjørt på sykehuset. Og ble undersøkt, og så sier han ene legen der da, at det er nok blindtarmen, sånn. Det virker sånn ut, sånn. Og så ble jeg tatt bilder da, og ble fjernet blindtarmen da. Og sudd, og våkna opp på overvåkningen og trillet inn på rommet. Så sier han, du skal ta en operasjon til, sånn. Men vi går i det samme såret, sånn, så, for du har fått tarmslyng, sånn. Og når jeg skulle ta den andre operasjonen, så da merket jeg at jeg hadde, var fylt med kreft i tarm og magesekk. Så, og jeg ble da, våknet opp og overvåkningen og trillet på rommet igjen, og så kom legevisitten da. Og jeg husker det var en sykepleier og en lege. Så sto de på hver side av senga, og så sier en tre ord på latinsk, og jeg skjønte ikke hva han mente. Og så spør jeg, hva betyr det da? Så jeg, nei, du var kreftsann. Så det er ikke så mye mer å gjøre sånn. Oi, såpass. Så, men jeg skal få deg opp på Rikshospitalet, sa han, og så kan vi finne noe sånt som kunne lindre deg, eller, mens den tiden var igjen. Det var ikke noe håp om å gjøre noe? Nei, for det var sånn hissig kreft, at den gikk oppover. Og da tar det organer, vet du. Og jeg kom på Rikshospitalet, og de undersøkte meg der, og lå på en benk, og de skannet og styret på. Og så husker jeg de ingeniørene som holdt på to bilder da, inne i det rommet. Og der sto den ene legen, og de pratet og kikket. Så husker jeg det kom en lege til, så sto de to leger og diskuterte seg sammen. Og så kom han ene legen bort til meg, og så sier han det, du får vente, vi har kalt på han kreftprofessoren, sånn. For det er noe vi ikke helt forstår, sånn.
Og mens jeg lå der, så kom han. Jeg tror det var vaktmesteren, vet du. Han var jo ikke i hvite klær. Hvite klær, ikke? Og så diskuterte de og så på bildene. Og så kom han bort, og så sa han til meg, nå kan du stå, Pettersson, og vi og leve videre, for vi finner ingenting. Men, sa han, hvis du vil, sa han, så kan du få se bildene. Og da husker jeg så det operasjonsbildet, hvor mørkt det var, og så på det polaroidstørrelsen bildene da, hvor lyst og fint det var. Det var renset i Jesu blod. Men det som jeg merket, etter operasjoner, han legen sa til meg jeg hadde kreft, så kjente jeg som en ildseile fra himmelen og rett i mageregionen. Ja, for det som skjedde var at de konstaterte kreften, ja. Og før de kom og sa at her er det ikke kreft mer, nei. Så kom denne kraftige opplevelsen, ja. I det mellomrommet der. Ja, det var det. Og jeg husker det var en sykepleier som var fra Østfold her et sted, men jeg glemte navnet på henne. Hun kom hver morgen inn og satt seg. Hun var kristen, vet du. Hun glemte de andre pasientene på rommet. For vet du, der Guds ånd er, der er det godt å være. Så det var et stort under. Jeg så jo hele min begravelse. Men det som var veldig stort, det husker jeg hadde en vinduplass. Og da var det et ord som kom til meg. Det var som et menneske skulle talt i mitt øre. Det var ikke følelser eller en tanke. Hvor kommer hjelpen din ifra? Tenk på det. Og alt jeg så, det var jo rett ut i himlen. Jeg kunne ikke se ned på gata. Og husk om natta med kjausier rundt senga, så var det et lys som gikk sånn som en person skulle gå opp med lommelykt. Guds sida. Det var sånn Guds nærvær. Og da kjente jeg altså, Gud, du skal bare be for syke. Og det har skjedd inn og utland. Sett mennesker har blitt lekt og, ja. Men ikke av meg. Jeg vil være et støv som jeg er, men det er Jesus skal ha æren. Herlig, Rolf. Takk for at du forteller historien. Og jeg tenker på å bli minnet om Jesus er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Det kombinert med det to eller tre av dere blir enige om å be om i mitt navn, det skal dere få. Og jeg kjenner vi opplever i studio her at Guds ånd er her, Guds fred er her, Guds kraft er her. Og det er fantastisk. Vi kan få lov til å sitte her, vi tre nå. Med deg, Rolf, og med deg, Roger. Glad for at dere er her. Nå skal vi ha en stund, og skal vi knytte oss sammen med deg i vårt hjerte direkte der du ser. Så vet jeg at Jesus kommer til å gå på besøk hjem der du sitter. For vi tror at han lever, og vi vet at han går på besøk. Kan du få lov til å lede oss litt i bønn fra ditt hjerte om at Guds kraft skal få røre med noen, og så skal jeg utfordre deg etterpå, Roger, også til å be om at mennesker skal få fred i sitt indre. Vær så god, Rolf. Ja, jeg tenker på deg som kanskje sitter der ute og har det vondt, sykdom, smerte. Så har vi en som tok alt på seg, og vi måtte gå igjennom dette her. Selv har jeg jo gått igjennom det, og jeg vet hvordan det er når døden står innenfor døren. Og bare nå, Herre, må jeg forlate alt, så kan jeg si det at Herren, han leger i dag. Amen. Takk, og derfor vil jeg bare prise deg, Herre, fordi at du skal møte de menneskene i sine hjem, Herre. De som har fått noe i sin kropp av sykdom, Jesus. Jesus. De som ikke ser mulighetene, ser mulighetene der. Far i himmelen, vi bare ber deg, Herre, at du skal lege noen her i dag, Jesus. Og la de få kjenne og oppleve at du er Herren. Far i himmelen, alt tok du på deg, Jesus. Vi bare priser deg for det. Du var smertenes mann. Du tok alt opp på det midtre treet. Far i himmelen, takk, Herre. Og den som blir lekt, Jesus,
De skal gi deg æren, far, for det skal bli et stort vitnesbyrd i Jesu Kristi navn. Og derfor befaler vi at hver sykdom skal vike ifra din kropp, og du skal få se og oppleve en legedom over ditt liv. Amen. Amen. Jeg kjenner en stor frimodighet her, og så kjenner jeg samtidig på en veldig sånn rørthet og over Guds ånds nærvær. Når jeg også har lyst til å spørre deg, Roger, om å be om at du som ser på skal få fred i sjelen din og hjertet ditt, at angst skal vike, at uroen skal forsvinne. Jeg kjenner på en veldig nærvær av Guds ånd, og jeg tror mange av dere skal få lov til å oppleve en ny fred. Så ta imot når Roger løfter opp navnet Jesus over livet ditt. Vær så god, Roger. Ja, far, vi takker deg fordi at du gjennom Jesus Kristus nå lar mennesker få merke at du er nær. Ja. Og du er ikke langt fra oss. Det står som du puster nærmest. Altså. Ja. Dersom du i ditt hjerte tror og med munnen bekjenner, så er vi frelst, så er vi trygge. Og la den tryggheten, vissheten om at de er dine, bare fylle hjertet. Jesus. Og dem som enda ikke har invitert deg inn, at de virkelig gjør det i dag, ja, sier Jesus, er du der? Ja. Og møt meg. Mm. Fyll meg. Ja. Og det er så fint at vi kan få være ærlige med at vi trenger deg og din nåde. Og så ber jeg deg særlig for de som sliter med angst og depresjon. Det er vi kjent med noen av hver, selv om vi er kristne. Ja. Det står at du også ble fylt av angst. Men du gjorde det i situasjonen som Guds sønn. Du kjenner til hvordan det er å oppleve denne angsten og fortvilelsen. Men takk at du tok straffen for våre synder. Ja. Og ved dine sår, ved ditt liv, kan vi få oppleve trygghet, tilgivelse og nåde. Ja. Og jeg ber deg om at angsten og utryggheten om de er Guds barn forsvinner. Og la styrken i troen øke. Ja. I dag, ja. I kveld, når du er til stede, der hvor de går inn i natten. Yes. Så skal det ikke være nattens redsler som er de verste, men da kommer din trøst midt i natten. Gode tanker ifra deg. Mm-hmm. Fredstanker. Tanker til fremtid og håp. Amen. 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 Takk skal du ha, Roger. Det er veldig enkelt det å si til deg at ta imot. Ta imot av den fred, den legedom, den tro og den ro som Herren gir. For det vi kan gjøre der og peke på ham. Men han er den som gir. Vi får litt musikk, og så er vi straks tilbake. I will bless you through eternity.
Vi hørte sterkt vitnesbyrd, Rolf, og vi har vært med å be. Vi skal helt på slutten også be for å legge våre hender på alt som har kommet inn, og lese opp litt av bare kort i områdene. Men jeg har lyst til å spørre deg litt, Roger. Vi snakket litt om det med å være rettferdiggjort. Det skal du få lov til å si litt mer om, og så skal vi høre litt fra arbeidet ditt i kirken og en liten bok du har skrevet også. Men litt må du si litt om dette med å være rettferdiggjort som grunnlag for å ha den freden og troen på at det holder for meg. Ja, det er jo Bibelens ord, Paulus, som underviser om at han skammer seg ikke for evangeliet. Det vil si at han tror på Jesus Kristus. For dersom vi er i Kristus, da er vi nye skapninger. Det har skjedd en indre ny fødsel. Ja, det var jo en lærd mann som het Nikodemus, han syntes dette var rart. Skal jeg igjen komme inn i mors liv, for Jesus sa det må fødes på ny. Men det er det som skjer når man anerkjenner Jesus og begynner å tro på han, sier Jesus. Jeg skjønner ikke helt dette med troen. Jeg vet ikke om du helt er der. Men så sier Jesus, kom inn. Og så kommer det en tro. Du får en visshet, en trygghet. Og det sier Bibelen da, for Gud har åpenbart sin rettferdighet fra tro til tro. Det er at tror vi på Jesus, så er vi like rettferdige som Gud Fader, Sønn og Hellig Ånd. Tenk på det. Vi passer inn i Guds verden. Så du har en åpen himmel over deg. Før du sier ja til Jesus, så er himmelen åpen for alle mennesker. Jesus elsket syndere og tollere og... Det er dem han spiste sammen med. Vi kan bli litt sånn forfinet på det, vi som er kristne, litt sånn, ja, nei. Men vi skal være sammen med folk som sliter og har det vondt. Og vi skal ikke forakte, det synes jeg er fint, det står også en fortelling om det, at Jesus som var rettferdig, han foraktet ikke synderne. Men det gjorde han fariseeren som sto der i tempelet, vet du. Han takket Gud for at han ikke var som andre mennesker, han hadde gitt. Tiende, han hadde gjort alt riktig, liksom, og så var det en synder da, som så vidt tørte å gå innenfor kjerkedøra, og sto der og sa, jeg er med synder, Gud, vær meg nådig. Han gikk rettferdig bort. Men han andre, selvrettferdige, ja, opphøyde seg selv. Det betyr ikke at vi skal se ned på oss selv nødvendigvis, men det betyr at vi skal se oss i Kristus som Guds skapninger, helt og fullt. Og jeg håper inderlig at, sånn som vi sitter her nå og får se på TV og sånn, ikke sant, så sier de ber, da lukker de øya, og så får, ja, vi får det hendene litt, gjorde jeg i sted. Og folk tenker liksom, da må jeg gjøre sånne ting. Nei, du bør ikke gjøre det. Du kan snakke rett ut i lufta. Med øya oppe. Og si, Jesus, er du her i rommet? Ja, så han er det. Så den... Det er Noah, han der, har kanskje folk hørt om han, den vannflammen som var i sin tid i denne verden som det står om i Bibelen. Da var det en gubbe som bygde en båt på land og sa til folk, nå må dere komme inn i denne båten, det var en svær båt. Nei, det var mange som bare lo han. Men de som gikk inn i båten, Noahs ark, så lokka Gud døra, står det. Og så kom det en vannflam, og så var det noen som ble frelst da, som ble berget over i en ny verden. Det er et bilde på det å være i Kristus. Der satt jo gamle Noah og sønnen og alt sammen, og masse dyr var der også. Og så satt de der, og det var stormfullt og vanskelig å komme seg gjennom, vil jeg tro, når det regnet og var storm. Og etter hvert så spiste jo dyra mat, og det gjorde vel dem også. Og begynte å lure på at dette går aldri bra. De begynte sikkert å diskutere med faren sin, dette går ikke, det går vi under. Og det er litt kjent for oss alle sammen, at vi føler noen ganger at livet er så vanskelig, at vi går under. Men du skjønner det at i Kristus, som er det bildet, det er narken da, et bilde på Kristus. Når vi er i Kristus, så er vi Guds hånd. Og det, han kommer til å ta oss igjennom livet. Og det er å være rettferdig, det er han Gud som har gjort det sånn, at vi kan slappe helt av. Nå sitter jeg i denne stolen her. Jeg har ikke vært nervøs for å ramle på gulvet. Fantastisk. Nei. Det er sånn det å ta imot Jesus er å sette seg i Guds frelse på en måte. Han har tilgitt oss. Han vil være med oss hver dag. Føler vi det ikke, så har vi skriften. Bibelen, som er et skriftlig bok som Gud har gitt oss. For det er som et testamente. Og jeg regner med at noen her som hører på oss også har arvet foreldrene sine eller noen, og da er det visse ting som bare slår til. Og du er arving,
Og sånn er vi også arving til dette her, så det står fast når vi ikke føler. Ja, veldig, fint. Så, veldig fint. Så jeg håper at noen blir oppmuntret av det. Ja, det tror jeg. Ja. Veldig fint. Og se litt at de ikke ser inn i seg selv, men se inn hva de har i Jesus Kristus. Ja. En som heter Åge Samuelsen, vet du, som ble spurt, har du alt, va, Åge? Ja, når jeg har ham, Kristus altså, da har jeg alt. Ja, ja, litt sånn folkelig type, han, Åge, vet du. Veldig. Ja, men når du har Kristus, da har du alt. Og det, hvis ikke det er oppmuntring, så har vi egentlig ingen annen oppmuntring å gi. For det er egentlig det budskapet vi er her for å dele. Ja. Jeg kan jo misforstås da, det menes jo ikke dermed at vi har alt mulig av materielle ting. Det kan hende at du er fattig som er lus. Ja. Men når du har Kristus, så kjenner du deg rik på innsida. Mm. Og så vil han være med å hjelpe deg også, så du kan komme ut av fattigdom og sånn, og så jobbe litt og gjøre det. Så han er med og velsigner vårt jordeliv. Ja. Selv om det er mye dramatikk også, som troende mennesker lever midt oppi. Og det er vel egentlig trøstefullt i seg selv, at vi kan fortelle om selv som pastorer og levd med Jesus i mange år, så kommer stormene. Og muligheten for å gå inn i arken er der, og vi snakket om det, Rolf, litt før sending. Ja. Romerne 8. Det er fantastisk, Romerne 8, ja. Det er en herlig plass å gå. Hva står det der, for den som ikke vet det? Ja, Romerne 8, ja. For den som er, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Og det er veldig fint å se seg i speilen, og så kan du nevne ditt navn. Mm. Og så, da er du rettferdiggjort, vet du. Du er det. Mm. Så fordømmelsen, vi har en fiende som kommer med ting da. Husker du den gang da? Du er ikke god nok, og så videre, og folk vet om deg, og det ene og det andre, og så. Men så skaper det noe i sitt indre, både med angst til slutt, men Jesus sier, bli ikke grepet av angst, men bli grepet av meg. Amen. Amen. Men det er jo en side der hvor nettopp vi, du sa det, at Guds rike er nær. Vi er jo representanter for Guds rike. Og det at man har en kristne venner, man må ha folk som ellers også ikke er kristne, venner må vi være med alle, men også at man har noe sted å komme sammen for å lese Bibelen sammen, høre litt, for der er Guds ånd også, hjelper deg kanskje når du er nede, så kan du bli løftet litt opp i å høre de andres story. Og derfor så tror jeg at det er riktig at man har et sånt fellesskap, da er det jo fint å ha et sånt program hvor folk som ikke kommer på møter eller i kirker og sånt, så kan de jo sitte og høre litt i hva vi forteller. Men det er Jesus-fortellingen, og Jesus bor der hos dem, er der hele tiden i huset, i det enkle. Men det er fint å ha folk da, så man kan ringe da, sånn som det du sa, de ringer deg. Så jeg håper virkelig at folk kjenner at de får litt trøst og hjelp. Ja, det håper vi, og det kjenner jeg at vi helt sikkert gjør også, fordi det å vise at vi er mennesker, vi har levd med Jesus mange år, og dere som står i aktiv pastortjeneste får lov til å fortelle om at ja, det er naturlig å oppleve prøvelser, det er naturlig å oppleve fordømmelser, det er naturlig at det kommer sykdommer, men det er ikke synd å oppleve fristelsen, det er ikke synd å oppleve fordømmelsen, det er ikke synd å oppleve en sykdom. Og som dere har sagt så fint, rettferdigheten er i Kristus Jesus, i denne arken som er bygd for oss. Det er trøstefullt. Før vi går inn og skal lese bare opp noen av hovedområdene til slutt, og legge våre hender på det. Gud rører alltid ved mennesker. Så du skal vite at det er tatt med det som er sendt inn. Det kommer mail, det kommer SMS, det kommer telefoner. Jeg har det, som jeg sier til dere, alltid med inn i studio. Jeg kan ikke lese opp all verdens elendighet og nød, for det er mye sykdom. Men når jeg legger det frem her, så vet jeg min enkle tro at jeg legger det frem for Jesus Kristus. Så når vi legger våre hender på det, så er det han som svarer uansett. Men før det, Roger, så når du har tatt turen ut her til Moss i studioet vårt, så har du med en bok. Du må si litt om den boka du har skrevet, og samtidig to ord om den menigheten du står i. For det kan være mennesker som sitter og ser denne sendingen, som følte at det var fint å høre på disse brødrene her i dag. Hvor kan jeg gå og høre han preke hen? Du må si litt om Salemkirken Lørenskog. Jeg har jo hatt gleden av å være der på noen sangaftener og andre ting også. Ja, det er jo en menighet midt i nærheten. Altså midt, holdt jeg på å si, det er like ved Oslo. Jeg regner med at de finner Lørenskog.
Det er litt noen som lurer litt på hvor Lørenskog ligger, da, men når du skal til Karihaugen for eksempel og svinger inn der, før du kommer til Lillestrøm, så er det, da er du midt i Lørenskog, da, vet du. Og der er det vi er plantet som menighet, og midt i et flott område. Så det er masse utbygging av leiligheter og greier nå, så det kommer mye nye folk. Men vi ligger da rett ved, hva skal jeg si, mellom Metro og Triaden, da, for å si det sånn. Løkenåsveien 5 er adressen. Og der er det en menighet som har vært virksomhet i mange, mange år. Da de kjøpte eller fikk denne eiendommen der, da, så var det liksom ut på jordet det. Det var ikke noe særlig med. Det var jorder og langt til folk nesten. Nå er det jo masse midt bygninger midt i Smørøyet. Og den menigheten har da holdt på i mange år, og også jobbet veldig mye med folk som sliter. Og dere kjenner jo til Karlsen sine, ikke sant? Og flere av familiemedlemmene der har jo vært medlemmer der. Og vi som menighet har jo vært en sånn evangeliesentermenighet, vil jeg si. Besøk hvert år og prøver å være med og gi litt også inn i det. Og så har vi et varmestuearbeid, det vil si at folk kan komme om dagen og få seg et måltid mat. Sitte og prate med folk. Den er åpen sånn fra 10:30 og utover et par-tre timer. Kunne sikkert være mer, men foreløpig så er vi frivillige som er til stede der, og der kommer noen som opplever det som et fast sted å gå og få litt omsorg. Så flott. Og det håper jeg at andre som sliter, eller sliter med alkohol, eller er ensomme, kan komme og være der. Det er på hver dag, mandag til fredag. Ellers så har vi jo sangkaffen, som du nevnte da. Ja da, ja. Det er annet hver torsdag, og der er det jo en god gjeng som samles, opp til 80-90 mennesker. Med mye sang og musikk, og Thor med jubel og fryd. Ja. og de skaper en, ja, du kjente jo til det, du har vært der flere ganger. Og så har vi jo møter da, hver søndag klokka 11, med ulike som leder i lovsang og sang. Så har vi nettopp startet et gospelkor, Monica Knapperolen, som heter Fade Gospel Choir. Så det er jo engelsk det da. Er det engelsk? Ja. Det hørtes ikke norsk ut. Men så har vi noen herlige unge folk da, barn og tenåringer, så de er med i Vild Begeistring. Og det er vilt. Neida, de synger så flott og var med nå på søndag. Og så har vi nettopp ansatt en ny barne- og ungdomsleder, og også en sang- og musikkleder som starter nå i mars. Så vi er veldig glad for det, at vi kan holde på onsdag kvelder. Da er det mulig for folk å komme og være med og synge både i Vild Begeistring, barn og tenåringer. Og på fredagkveldene så er det ungdomssamling. Fokus ungdomssamling. Så. Aktiv menighet. Ja da, det vil jeg si. Det skjer noe. Og så har vi tirsdager med bibelundervisning. Ja. Nå har vi begynt med life-grupper også, da, så det skal være en gang i måneden. Men da er det han der, Gårder Andersen, skal ha litt om helbredelse nå i kveld. Så det blir spennende. Det blir spennende. Ja. Takk for at du tok deg tid, Roger Skaut, til å komme ut og være med oss på denne sendingen. Og den boka der, vet du, den har jeg har vært her før. Ja. Så jeg har skrevet en bok da, om nådegaver. Ja, nådegaver. Vi viser frem den. Herman Forlag. Det stemmer. Ja. Og faktisk kom det noen fra Evangeliesen som har kjøpt den og lest den før, og sa at jeg fikk hjelp. Ja. Til å oppdage nådegave, at jeg hadde en nådegave, og kunne søke flere. Viktig område av kristenlivet. Ja. Veldig viktig. Så har vi anbefalt den. Vi har kommet så langt at jeg må bare lese veldig kort de områdene som vi skal legge våre hender på. Det er kommet inn mennesker med alvorlige lungeproblemer og lungeskader. Det er kols og astma, det er eksem, det er blodtrykksproblemer. Det er noen som sliter med en kompresjon i ryggen her, med mye smerter, forkalkning i øynene, øresus, hjerteflimmer. Det er knær og nakker og migrene, det er forskjellige betennelser, slitasjegikt, og så var det en åtte uker gammel liten jente som har havnet inn på sykehus med hjerneskade, som jeg snakket med selv her, som jeg kjente jeg fikk nød for. Mm. Brystkreft, hoste, nyresvikt, trange blodårer i hodet som gir voldsomme smerter. Lymfekjertel, sannsynligvis kreft, angst, depresjon, MS, mye kramper i beina. En som skrev en brev til meg som jeg fikk lest her i dag, som sliter med mye kramper, spesielt i beina, og har så mye vondt. Men vi har en lege, vi har pekt på ham i dag, vi har ønsket å prøve å gi deg håp om at det nytter.
Og Jesus er i går og i dag den samme. Nå legger vi våre hender på det. Og så ber du først en kort bønn, Roger, fra ditt hjerte, og du etterpå nå. Far, jeg takker deg at du ser alle disse her. Det virker så lettvint at vi bare kan be på denne måten, men de ber, vi ber. To og tre er enige om. Be om at nå skjer det et mirakel. Takk for leger, takk for alle mennesker rundt dem, men la det skje et under. La det snu i deres situasjon. Mer om det, Jesus. Mer om det i Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Jesus, vi bare takker deg. Trøst dette folk, Herre. Du vet om denne lidelse og smerter, Herre. Alt det som fører med seg. Far i himmelen, rør ved dem, Herre. La dem få kjenne Jesus i denne stund. At med din negle merker det han, så skal de oppleve legedom, Far. Far i himmelen, skap en tro, Herre, på det. Så de kan få tro at vi har bedt. Og det skal skje. I Jesu Kristi navn, så skal du ha æren i det som skjer. Amen. Ja, takk, Herre, for dine løfter om at det to eller tre blir enige om å be om det skal vi få. Og sammen med brødrene i studio her og alle som ser med Roger og Rolf nå, så legger vi våre hender på dette i tro om at du, med din kraft og med din ånd, rører ved enhver som har sendt inn. Og at i navnet Jesus så skal de få ta imot av din kraft, av din styrke, av din legedom og av din oppmuntring denne dagen. Og så er vi tre enige om at vi velsigner dem. De som vi har lagt hendene på her nå og som har tatt kontakt med oss, vi velsigner dem. Og det vi velsigner, det velsigner du. Du har bedt oss tale ut velsignelse. Og du skal tale fra himmelen inn i disse menneskers liv. Herre, et ord. Du sendte ditt ord, sier du, og lekte dem. Og det ber om at det skjer i navnet Jesus. Amen. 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 Ja. Rolf Pettersson og Roger Skau, takk for at dere har vært med meg. Vi er tilbake igjen om en uke med mer vitnesbyrd om Jesus, med mer sang og musikk og med mer bønn. Takk for at du har sett på oss. Gud velsigne deg. Evangeliesenteret skal ha møteserie i Arendal 28. februar til 3. mars. Torsdag møte på Evangeliesenterets kontaktsenter. Fredag til søndag i Philadelphia. Talere blir Trond Palmgren Eriksen og Trond Andersson. Sang og lovsang av Ole Petter Olsen.